Jeg skal lære deg også om du lager en bruker på Movistar Clan. Ok. Først så lager du en bruker, og da trykker du på ny bruker. Og så kan du velge jente. Og så kan du ta det håret. Bare gjør sånn her. Og så skriver du navn. Da kan jeg ta Sissy 2319411. Og så passord. Og så kommer det opp en skikkelig kul greie. Og så står det: Hei, Fiske 2-4 til Monster Planet. Wow, du ser fantastisk ut! Jeg har noen fantastiske gaver til deg. Og denne gaven, den kan du åpne i morgen. Den første gaven du tar, kan du åpne i morgen. Ok? 10 Star Points og 5 Fame her. Jeg skal vise deg litt grann rundt. Spill. Du må ta et spill ferdig. Da kan du ta en quiz. Og så må du gjøre quizen ferdig. Takk for at du så på. Du kan gjerne se flere videoer. Ha det!